For et par dager siden så ble jeg 31 år gammel. Gratulerer til meg. Min bursdagsgave som jeg ønsker fra deg at du abonnerer på denne kanalen. Så hvis ikke du har abonnert nå, gå og abonner. Og hvis du allerede har abonnert, bra jobba, men da kan du trykke liker. Men det jeg ba dere om, som litt rart, men også veldig gøy, var at dere kunne sende meg bursdagsgaver. Send meg noe gøy. Så jeg ga adressa mi, som der. Det min postboksadresse. Send meg gjerne ting. Jeg ga den til dere, og så fikk dere muligheten til å sende meg bursdagsgaver. Og det har dere gjort, for å si sånn, ass. Jeg har fått to poser. Stappa fulle. Kjønba, enda mer, enda en pose. En svær pakke her. Enda pakke. En pose med enda mer greier. Og to pakker til. Legg merke til på den underste der. Det står forsiktig glass. Jeg må si, dere har virkelig levert. Tusen hjertelig takk. Dette blir veldig gøy å åpne, og det skal vi gjøre nå. Dette er fra Ada. Takk skal du ha, Ada, fra Asker. Inni her er det... ok. Til Dennis! Grattis med 100-årsdagen din, inntørka gamle tante. Du har flere rynker enn en rosin. Håper du fikk en bedre dag av å lese dette kortet. Hilsen fast ser Ada. Hvis denne kommer med på en video, viktig beskjed til alle som ser på. Sub på Mikael! Meget vakkert. Veldig fint bilde av meg der. Tusen hjertelig takk, Ada. Jeg håper du har laget deg selv. Jeg synes jeg vil tørre å påstå at jeg ser bedre ut i virkeligheten enn det bildet der. Den her er fra Håkon fra Horten. Alright, Håkon! Ok! Hva er det her for noe? Er det bare det her? Ja, ja vel? Ikke noe brev, ikke noe melding. Bare den greiene her. Hva er det her for noe? Er det hele Prebs og Dennis-gjengen du har prøvd å ta her? Ja, det er det vel! Det er Preben, det er Sondre, det er meg, og det er Ruben. Ja vel, Håkon! Hva er gærent med alle fra Horten, må jeg si. Takk skal du ha, Håkon. Den satt jeg faktisk pris på, den var fucka. Denne her er fra Maria. Fra Arendal. Oi, en liten pakke inni der, jeg liker det, men det er også et brev her, så du kan starte med det. Kjære Dennis, gratulerer med dagen, håper du får en fin bursdag. Jeg og min beste venn er superfan av deg, vi elsker alt det rare du gjør. Jeg håper du får 200 000 abonnenter til bursdagen din, ja det er kanskje neste år. Hilsen din, dine største fans, Maria og min beste venn, Larina. Og så har jeg en liten pakke her. Hva er det her for noe? Nei, ødene. Nei! Sorry, jeg ødene med en gang. Nei! Fuck! Beklager! Det er en Among Us-greie. Oi, der er skotten, men jeg... Nei, ok, se her. Faktisk veldig kul Among Us-greie med en sånn lik bakpå. Og så var det en arm her. Det var et våpen der, som dere ser. Men jeg klarte å brekke den av. Beklager! Det var veldig fett. Tusen hjertelig takk, da. Ja, jeg lurer på hva det her er for noe. Selvfølgelig. Herregud! Jeg trenger ikke så mye kondomer. Hva er det der selskapet som fortsetter å sende meg kondomer? Det går bra! Det her, vet du hva? Det skal jeg begynne å gjøre fra nå. Jeg skal samle inn alle de kondomene her, jeg. Jeg skal ta vare på alle kondomer dere sender meg. Jeg skal putte det i en svær boks, og skal gi det bort til dere igjen. Det er greit. Takk for en milliard kondomer. C5 AS i Trondheim. Gi faen! My god. Ok, oi. Til Dennis, du har blitt en gammel mann, og snart en psykopat. Er en psykopat. Hilsen, Nathaniel. PS, få deg en ordentlig jobb. Og så har jeg fått en rett i koppen pakke. Takk skal du ha, da blir det kakao på meg i kveld. Ok. Mann, 31 år, mer glad i plantene sine, verden dør av korona, smule for smule. En ting til, hvis ikke Ruben gir deg en gave, så må du ta den. Ruben har faktisk ikke gitt meg en bursdagsgave, den jæveren. Ruben har glemt helt at det er en bursdag. Han må ha sendt meg en melding på Facebook. Sminkesett, veldig hyggelig. Det trenger jeg. Ikke bare er det sminkesett, make-up-sett glitter, men se der.
Det står 31 pluss. Veldig bra. Så er det nå, er det her peppagris? Takk. Hva skal jeg med peppagris? De gavene beskriver personligheten din. Takk skal du ha. Det står bare jente fra Moss / Jeløy. Det står ikke navn, men tusen hjertelig takk skal du ha. Hei Dennis, gamle mann. Du er nå et år nærmere 40. Hilsen Endre. Og han sendte en Wonderbound og to reflekser som er limt sammen. Den her er fra Per, som bor på Kongsberg. Og inni her så er det et kort med sjokolade, shoutout, trykk liker. Jeg liker det. Herregud. Dere kjenner meg godt, ass. Jeg setter pris på det her. Det står trykk liker, og så er det også en Hubba Bubba. Dette er jo godteri jeg genuint digger. Her er jeg skal spise der i kveld, ja. Hei, her er dobbelt bursdagsgave. En challenge pluss en premie. Bubba challenge. Klarer du å blåse større Bubba Bubble enn mora mi? Hun klarer 17 cm i diameter. Klarer du mer? Hilsen Per fra Kongsberg. Alright, Per og mora di. Skal jeg vise dere, ja. Men skal vi gjøre det, så må jeg egentlig bare, peise på. Og ta alle sammen samtidig. Alt skal inn med en gang. Okay. La meg bare tygge litt. Jeg angrer litt egentlig på at jeg tok alle igjen. Jeg tror kanskje bare tatt to stykker, for det ble for mye. Faen! Jeg sa det ikke. Det er greit, mora til Per. Du slår meg. Her er det noen som bare har vært på Coolstuff og kjøpt noe greier til meg. Dette er egentlig veldig gøy, når folk bare kjøper random ting til meg på nettbutikker. Herregud, dette er jo en kul gave, jo. Det er noen greier. Man putter keep your shoes and gear luktfri. Fra Adrian. Han har sendt en svær boks. Og inni den boksen så er det et brev med 5 kroner. Til Dennis. Gratulerer med dagen, gamle far. Hilsen Adrian. Ok, takk skal du ha, Adrian. Og inni her så er det masse bomull. Til bonden. Ah, det er veldig smooth, veldig smooth. Takk skal du ha. Veldig hyggelig. Traktor, alltid viktig å ha for en kar fra Bamble. Jeg skal faktisk arrangere privat til mine venner, så skal jeg arrangere en rånefest. Skal jeg stille den her ut et eller annet sted i leiligheten min. Takk skal du ha, bro. Ok. Åh, den her er tung. Dennis i bursdagsgave. Hei, ok, ok, ok. Hva er det her for noe? Jaha. Det er flere pakker. Det er flere forskjellige pakker oppi her. Ok, det er et brev oppi her også. Jeg tror vi skal starte med brevet. Gratulerer med dagen, Dennis. Fra Magne. Ok, ok. Det er sånn 5-6 stykker av de her. Jeg er veldig spent på å se hva som er alt oppi alt her. I den første så er det en... Oi, hva er det her for noe? Det er lama! Og den var ganske fet, faktisk. Se på den der, da! I nummer to. Å, herregud, det her er jo ordentlig greier, jo. Er det sær? Det er en kopp som ser ut som en sånn Pac-Man, gammeldags Pac-Man-arkademaskin. Jeg forventet det som bare ræl her, ja. Altså at det bare skulle være sånn dasspapir. Når du er på ferie og kjeder deg og savner den deilig, irriterende måkelyden, så er det bare å trykke på denne knappen, så er det inni, måka. Jeg har et passion-hat for måker, og det jeg får i bursdagsgave er en måke. Som lager den seriøst måkelyder. Jeg både elsker og hater den. Takk skal du ha. Det er mer, herregud! Jeg vet hva dette er. Denne karen kjenner meg. Hell yeah! Åh. Takk. Takk, bro! Neste. Dette er vel den største pakken, tror jeg. Nå. Jeg er spent. Åh, hallo! Er du seriøs med nå, eller? Er det skuke? Nei, mer. Ok. Til Dennis. Gratulerer så mye med dagen. Har fikset et par custom sko til deg. Med logoen din. Brukte ganske lang tid, så håper du liker det. Og så er Instagramen hans. Den kan du se der. Med vennlig hilsen, Markus. Nå er jeg mektig spent her. Herregud, er du seriøs med noe, eller? Har du laget de her? What the fuck? Å, herre, se på det her, da! Og det er i min skostørrelse også! Se på det der! Å, wow! Det er den reserende, det står Mikael der. Og så er det da trynet mitt, den kanallogoen min der. Og de er litt sånn
Alt det gule og lyseblå der er også tegnet på. Du har et genuint talent, dude. Dette er så kult at det klikker for meg. Dude, tusen hjertelig takk. Dette er det råeste ever. Markus, de her skal rett i skosamlinga. Og jeg skal bruke de en eller annen gang på et eller annet dritfett. Da, gutta, er det den siste boksen. Denne har jeg spart til slutt, for jeg veldig spent på hvorfor det glass og sånn. Det står ikke hvem det fra. Jo, det står det. Det fra Line fra Skammestein. Oh, wow! Wow! Dette litt sånn en giveaway-boks med div-greier. Okay, vi starter å grave opp. Selvfølgelig, en Red Bull. Tannkrem. Det viktig å ha rene tenner. De tar jeg vare på. Det har sett. 1,5 liter med cola. Ja. Potetgull, munnbind, åpenbart. Det er viktig å ha i disse tider. En rett i koppen, hva det for noe? Kremet kyllingsuppe. Nice, nice. Da det middag. Har du bare vært på butikken og bare kjøpt dagligvarer til meg, eller hva skjer? Nå skjønner jeg hvorfor det stod glass her. Har du kjøpt meg sprit? Små syre. Og sist, men ikke minst, et juletre. Det var all posten dere har sendt til meg. Tusen hjertelig takk. Alt kommer ikke med i videoen, jeg beklager det, fordi da blir videoen 2,5 timer lang. Men jeg må bare si, jeg har åpnet absolutt alt dere har sendt. Jeg har lest alle brev, sett alt dere har laget til meg. Det er veldig, veldig hyggelig, og jeg setter veldig stor pris på det. Her er adressen min. Hvis dere har lyst til å gjøre mer postboksvideoer, send meg noe gøy lattes her. Prøv å roast meg, prøv å gjøre narr av meg. Prøv å sende meg noe som virkelig gøy og utfordrende. Gi meg en challenge, gjør hva enn dere vil, så kanskje vi gjør en postboksvideo til. Det er opp til dere. Send meg noe stash, så kanskje vi gjør en til. Du har adressen her. Tusen hjertelig takk for at du så på. Ha det bra!